Beware of the Scorpion Killer. Er den sterk? Det skal vi finne ut. Just the heat. Hei, hei, og velkommen tilbake. I dag skal vi da teste Scorpion Killer fra Killerskjell. Det er litt artig, for han lagde en saus her, som jeg testet tidligere. Og han spurte meg rett ut, er den sterk? Og jeg sa, jeg kunne vært sterkere. Så han lagde to sauser til. Dette er en av dem. Så vi får se da, hvor mye verre den er. Så det er vi bare å... Åh, det lukter godt. Det lukter veldig godt. Som man sier på siden seg her, så er den jo full av andre ting. Den er jo da Carolina Reaper og Moruga Scorpion, som er da de to sterkeste chili-typene som er. Du har Carolina Reaper på 2,2 millioner cirka, og Moruga Scorpion på 2 millioner. Det er jo mye moro. Han har også hatt inn i litt sånn andre ting, som papaya og sånne ting. Det er derfor den lukter her, tenker jeg. Å ja, eple. Mye god saker. Så da skal jeg teste den jeg tror er den svakeste av de to nye. Vi drar frem skjea. Skal vi se. Og jeg må kjapt før jeg gjør dette her, takke alle nye abonnenter som har kommet, og de gamle selvfølgelig. Det er mange flere som ser på enn de som abonnerer. Trykk på abonner. Lik. Kan være mye morsomt. Men nå, skål. Skal vi se. Åh, fin guffe. Oi, ja, det ble fint. Før du se. Ja, dere ser. Får vi se deg selv. Hvor sterkt har jeg klart å gjøre det? Åh, god smak. Den sparker ganske kjapt. Bare... Ja, sterk. Da kommer ikke det. Ja, han har klart det. Han har klart å lage en sterk saus. Den var fin. Veldig god. God smak på den. Så jeg vet ikke hvorfor så... Blablabla. Bortsett fra heten, som kom ganske kjapt. Åh. Bra jobba. Bra jobba selv. Den var god og sterk, den. Men den hikkinga mi da, det ble jo fint. Så ja. Scorpion Killer. Den var god. Veldig fin smak på. Passer til det meste av mat. Så ja, veldig bra jobba. Nei, det var... Jeg kjenner fint på tunga, at den svir, men det er jo overlevbart nå. Veldig god ettersmak på den også. Nå har det verste gitt seg, men jeg kjenner for at det brenner veldig på tunga. Bra jobba. Og så gjør det til neste gang. Takk for farge. Ha det bra.